video, eller kan dere lage flinkevideo? Jeg tror faktisk samme person har sendt meldingen. Ja, det er... Ok, greit. Poenget er at vi skal lage flinkevideo. Ja, det kan nå. Kanskje skal vi gjøre det på kanskje mandag. Og så er det et spørsmål til meg. Kan du... Liker du Alexander? Kanskje. Kanskje. Klarer ikke å bestemme meg. Jo, kanskje ikke. Ok. Du trenger røyke litt. Nei, men jeg har vel prøvd å røyke sånn så vidt. Men det var ikke så særlig... Særlig bra. For sånn tyngig for meg. Det gjør ikke jeg på det. Gjør det nå, ja? Ok. Du må lese hele spørsmålet, da. Ok, Kari, du får stille Kari-spørsmålene. Nei, du får stille Kari-spørsmålene. Og jeg tusen mine. Ja. Ok, her er det et spørsmål fra Guri Skanke. Skanke. Det står Skanke. Ok, Skanke. Skanke, Skanke, Luko. Ok, hva gjør du på fritiden? Er du sikker på at du filmer? Ok, hva gjør du på fritiden, Kari? Jeg går turer, da. Ok, Jeg er en aktiv sjel. Hæ? Nei, hunden min tar død, så han kan jeg ikke gå tur med. Ok. Ok, liker du å sykle? Ja. Sykler hele tiden, ja. Ja, jeg har hørt at du skal begynne å sykle på skolen. Ja, jeg kan sykle. Vi må møte Kjærleid, så skal vi sykle sammen. Da vet jeg sykle. Ok, har du noen hobby? Gå tur. Har du noen hobby? Jeg har ikke hatt noen... Jeg vet ikke. Har jeg noen hobby? Det er ikke ut som det. Men jeg er mine venner, da. Og så kan vi å bruke penger. Jeg bare er pappa cash. Ok, greit. Hvor ofte? Ok, hvor ofte har du mensen? Jeg har ikke... Nei, jeg vet ikke. En gang i måneden. Det er vel normalt det. Men det er vel det. Røyker du Cuba-sigarer? Ja. Helt fint. Ok. Har du hår? Har du hår under armene? Nei, jeg bare gjør det på. Men jeg har ingenting i huset. Jeg har ingenting. Nei, men jeg har sånne bitte små. Ida, drikker du? Nei! Jeg holder meg edru hele tida. Ok, røyker du? Nei, ikke fast. Men jeg har gjort det. Jeg har gjort det 2 ganger. Første gang så røyket jeg på strå, da. Fy fader, det er bare. Og så satt jeg i en sånn trøyte, og så hadde jeg så stearinlys på bordet, og så drev jeg også. Ok. Ja. Vet du hvordan man setter på en vaskemaskin? Jeg vet bare at så står det start, og så kommer det sånn der, kan man velge hvor mange minutter man skal holde på. Det er det eneste jeg vet. Og så står det 0 når den er ferdig. Gjør det? Jeg trykker på start, Ja. Og så bare rom, og så et par timer etterpå, så bare ned, og så tørker det med bla, bla, bla. Ok. Hva er IQ-en din? Jeg har ikke testet meg før. Jeg vet ikke hvor dum jeg er. Hva skjer? Jeg tror at begge to. Vi sitter på et toalett. Vi sitter ikke på et toalett, men inne på et toalett inne på skolen. Ja. Se hvor skumt det er. Se hvis det ikke så veldig renslig ut heller. Det er ganske fint der. Det er sånn. Det er sånn man kan høre skummel lyd ut fra de rørene. Ja, for så. Ok, hvor er dere nå? Nei, men det svarte vi på da. Ok. Hvor ofte tar dere sol? Jeg har tatt sol 2 ganger. Åja. Og jeg har tatt sol 2 ganger. 3 ganger. Nei, 4.
Ok. Hvem liker dere? Jeg liker ingen spesielle. Nei, ikke jeg. Men jeg liker alle sammen. Jeg synes alle er så skjønne mennesker. Ja, Ja. men kan ikke velge én. Nei, jeg liker alle. Egentlig så liker jeg ingen da. Nei, du liker meg. Ja. Har du noen skurker? Skurker? Nei, det gjør vi i hvert fall ikke nå. Nei. Usch. Ikke meg. Hva er skurking? Nei, vi har ikke matte. Det er ikke noe skurker. Ok, ferdig. Hvor mye får dere i lommepenge hver måned? Jeg får ikke så særlig mye. Jeg får sånn 1000 kroner per år. Altså? Nei. Nei, jeg vet ikke. Jeg får sånn 100 kroner i uken. Jeg har jo penger fra jul og sånn som jeg har brukt. Ellers så får jeg ikke noe spesielt. Jeg får rundt 2500 til 5000. Ungdom. Det er ungdom. Beskriv stilen deres. Den her er innholdet. Ja, en kule inni seg. Jeg vet ikke. Jo, nå har jeg på meg, og jeg får. Ja, den er... Først og Nei, fremst. der sier jeg det. Nei, den er først og Jeg fremst. er Annas største fan. Først og fremst så vil jeg si at det er utrolig pen i dag. Tusen takk. Åh, Kari, du fremstår bare som en dum, typisk venninne. Tror de fleste som leser bloggen synes at Ida er best? Det er positivt. Så dette spørsmålet er til deg, vakre Ida. Jeg var helt lattig. Hvor har du kjøpt den fine hvite toppen din? Digger den like mye som jeg liker deg. Jo, den har jeg kjøpt på Blikkbok. Det var koselig at dere kunne se på denne bloggen-videoen.